Hei folkens, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal vi, som dere ser i tittelen, ha en EM kvartfinale draft. Det vil si at jeg skal da gjøre en draft, jeg skal spille med den også i denne episoden der. Jeg vet ikke om jeg kommer til å rekke å spille den i samme opptak som jeg gjør draften. Det tviler jeg på, men poenget med draften her er at hvis det kommer draft selection med spillere fra, nå må jeg bare sjekke så det er helt sikker på nasjonene her. Hvis det kommer spillere fra Polen, Portugal, Wales, Belgia, Tyskland, Italia, Frankrike og Island, så er jeg da nødt til å ta de spillere. Det er da de lagene som er igjen i kvartfinalen i EM. Så er det egentlig bare å hoppe inn i en draft. Så 5000 coins her, let's go. Formasjonen jeg vil gå for er 4-3-3 angrep. Den kjører vi på. Og vi får en fra Wales, og vi får, ja, egentlig, basically, Bale må vi ta, fordi den eneste spilleren. Så Bale der, inn på høyrevingen. Så går vi til spiss, der vi får en franskmann, eller to franskmann, og en tysker. Nei, jeg tror faktisk vi tar Beneder, jeg har hørt veldig bra ting om en. Vet ikke om vi kommer til å bruke Beneder, men vi tar i hvert fall han. Så går vi til venstrevingen, der vi får Ronaldo, vi får Royce, og Nani, det er de spillere vi kan velge mellom. Nå finnes det jo ganske mye bedre kort på Ronaldo enn normal kartet da. Så jeg tror faktisk vi tar Royce og håper på å få en bedre Ronaldo. Så går vi på sentral offensiv i midtbane. Der vi får da, ja, Ingo, Italia. Det er mitt. Da må vi faktisk ta han, jeg kunne tenkt meg å ta Rakitic. Men, jo, vi har faktisk Polen nå, men vi kommer ikke til å ta han for en spille i, ja, der er vel den arabiske ligaen, så vi må nok ta da han. Så hopper vi over på sentral midtbane, der vi får Pogba kan vi velge. Vi kan ikke ta Modric, vi kan heller ikke ta Fabregas, men vi kan ta Marquisio. Og på dette tidspunktet så tror jeg kanskje jeg vil ta Pogba. Ja, jeg tror vi tar Pogba for så vidt. Ja, vi tar Pogba. Ja, vi foreløpig ingen linker her da. Det er jo flott, men forhåpentligvis kan vi få litt mer. Gomez kan vi ta. Vi kan... Ja, vi kan bare ta Gomez. Ja, så da tar vi han. Flytter han over der, får litt chemistry med Bale, så tar vi høyreback igjen. Og her får vi da en italiener, som er den eneste vi kan velge. Jeg må bare sjekke for å være helt sikker her nå. Vi må ta han. Yes. Hopper vi over på midtstopper. Der vi får Mathieu og Bonucci og Pepe. Det er dem vi kan velge. Vi må gå for enten Pepe eller Bonucci. Veldig fristet til å ta Pepe oss. Nei, jeg tror faktisk vi tar Bonucci. Utrolig nok. Så bare svinger vi over der. Så går vi over på den neste midtstopperen, der vi får Feitongen, Pepe og Koulibaly, som vi kan velge mellom. Og nå tror jeg faktisk at jeg tar Pepe oss. Det er litt sånn vanskelig å unngå det nå. At venstre side kanskje får til BVA, mens høyre side blir Serie A. Vi prøver det, så kjører vi på med Pepe. Så får vi venstrebacken her, der vi får Kurzawa er fortsatt med. Det er vel det eneste. Schweiz røkker ut. Det er det samme med Spania, så da tar vi Kurzawa. Det linker jo ikke, men greit, vi må ta han. Så jeg er fristet til å vente med keeperen. Så går vi på reservene. Da vi får Florenzi. Vi har en italiensk høyreback. Mandanda kan vi ta. Jeg tror faktisk vi tar Mandanda, sikrer oss en god keeper der. Ja, vi tar Mandanda. Så går vi over på neste reserve. Der vi får ingen som er med i EM fortsatt. Jeg tror vi bare tar Keita, han er høyest rate og grei nok spiller for så vidt. Så får vi sølvspillere her, perfect. Da får vi en italiener som vi må ta. Og så her får vi da Candreva, Italia, eneste som vi kan ta der også. Vi får utrolig mye italiensk også, eller i hvert fall spillere fra Serie A. Shaqiri, Schweiz er ut. Candreva, Spania er ut også, så Pedro kan vi ikke ta.
Men det er greit nok, vi blir kvitt Bale, men vi får opp chemistryen da. Skal vi se, her så får vi... Ja, det ser ut som at vi må ta han polske spilleren her da. Di Maria hadde jo ikke vært så dumt, men vi må ta han da. Så går vi til neste, og her får vi Nani, Gundogan, det er de vi har å velge mellom. Hvis vi eventuelt bruker Royce, så får jo da Gundogan en perfect link med Royce. Så da tror vi egentlig bare tar han, selv om Nani er høyere rate og alt sånt der, så tar vi faktisk Gundogan. Gundogan er en bra midtbanespiller. Så her får vi da Insigne, vi får Payet, kanskje vi får tak i noen flere italienere. Ja, vi går for Insigne. Så går vi videre og tar da... Her får vi ingen, så her får vi velge fritt selv. Og da er jeg veldig fristet til å ta Alexandro. Håper på at vi kan få noe mer italiensk. Ja, vi går... Hvordan går vi ned der egentlig? Å, han er venstre. Wow. Det tenkte jeg ikke over når jeg valgte den, at den var venstre mitt. Jeg var sikker på at den var venstre back. Ok, greit. Ja, vi bare tar Kutsava her foreløpig. Og siste midtbanespillervalget, her får vi Marquisio, den tror jeg kan bli utrolig viktig. Dembele hjelper oss ikke, Pirlo hjelper oss ikke like mye som Marquisio, så vi tar Marquisio. Sett han inn der, I guess. Så går vi videre. Rudiger kan vi ta, han er fra serie A. Rudiger kan funke da. Han linker opp med Bonucci og da med Gundogan, så vi kan ta inn han. Rudiger, let's go. Inn der, og så tar vi inn da Gundogan. Så må vi håpe at vi kan få en tysk venstreback i denne seleksjonen. Vær så snill, det får vi ikke. Vi får en Bundesliga venstreback, men... fucking hell, vi må ta Oliver helt perfect. Nå har vi jo bare fått tak i en spiss, og det Ben Yedder. Han linker ikke opp med noen. Nei, jeg tror vi bare tar og velger keepera nå, og så får vi Buffon, vi får Leno, som vi kan velge mellom. Det jo ingen tvil om at vi bør ta Buffon her da. Så går vi videre til neste, men jeg har ikke så mye å si for at vi kommer til å ta Buffon. Men jeg tror vi bare tar den høyeste rate av B2. Nå skal jeg prøve å se litt på laget her, sjekke om vi får forbedre her. Jeg ikke sikker, men vi snakkes i hvert fall tilbake når jeg ferdig med å se på laget. Ok, her ble jeg faktisk oppmerksom på en ting jeg kan gjøre. Jeg kan bytte plassen på Marquisio og Pogba, så går vi opp 6 chemistry. Det faktisk utrolig bra. Så vi opp på 97. Det ikke verst da, med tanke på at jeg har nesten ikke fått velgt så mye av spillerne selv. Så dette var egentlig, basically, det jeg klarte å få til. Vi bare tar velge en trener, så håper vi at den hjelper oss mest mulig. Vi får en italiensk igjen. Den hjelper oss med 2 chemistry. Vi tar da han Serie A-treneren her. Så får vi da en total score på 1,83. Så det er greit nok. Vi hadde litt sånn vanskelige kriterier, og vi fikk ikke velge alt selv. Men jeg er faktisk fornøyd med laget her, og gleder meg litt til å spille med. Det blir spennende. Så kan vi se da hvor langt vi kommer oss inn draften her. Det blir nok vanskelig å vinne, men vi gjør vårt forsøk, så snakkes vi om 3, 2, 1. Og da er vi endelig tilbake igjen. Det har gått en dag siden sist, som forklarer hvorfor jeg ser kanskje ikke noe annerledes ut. Men vi er i hvert fall tilbake. Jeg rakk ikke å spille ferdig i går, så vi skal spille noe i dag. Dere merker jo ingen forskjell selvfølgelig, men for meg så er det en dag forskjell. Men vi skal søke etter motstander og finne da vår første motstander. Og endelig, etter en god stund, så fant vi oss en motstander, og her er da draften vi skal spille mot. En, ja, et decent lag, for så vidt. Ikke Ronaldo eller Messi, det legger vi merke til, men et godt lag. Ben Yedder, smekk den her i kassa! Kom an! Pogba, kom an, smekk den her! Kom an, hold opp trykken nå. Marquisio. Det er frispark, det er frispark. Marco Reus er fantastisk på frispark, det vet jeg. Den går like over. Kom an. Spring opp høye. Der kommer innlegget. Nå må vi forsvare oss her. En sånn som jeg. Wow. Hva skjer med sånn? Faen, nå fikk jeg noe ekkelt i halsen, altså. That's what she said. Kom an, Pogba. Kom an, Pogba. Kom an, Pogba. Kom an, Pogba!
Come on, Pogba! Jeg vet ikke hva som skjer, men jeg føler at jeg fikk noe i halsen akkurat nå. Hva er det som skjer? Wow, vi skårte Arvold. Kom an, det gjør vi. Kom an da. Jeg taklet jo Bale to ganger der. Man drar oss gjennom til Pogba nå. Drar oss tilbake. Kom an, sett inn her nå. Ja da, Pogba med sitt andre mål i kampen her. Og det ser ut som at vi får en fin ledelse inn til pause. Åh, nei, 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 nei. Fuck sake. Ok, spiller vi Royce her nå. Finner vi noe rom. Tror vi oss tilbake her. Langs kanten. 45! Eller inn til Pogba, det funker det også. Yes, så da vant vi denne kampen. Og vi er klar for runde 3. Runde 3? Runde 2. Og i runde 2 kommer vi opp imot det laget her. Har en liten følelse at han muligens prøver ut denne chemistry glitchen, der han bare velger den beste spilleren. Har en veldig... Ja, der, når jeg faktisk får en kontering. Ikke at det spiller noen rolle, vi taper uansett. Så da ender vi jo faktisk opp å ryke ut her, altså... Ja, jeg har ikke så mye å si for så vidt, så... Altså, en vinn 4-0. Ja, da er det som regel ganske fortjent, da. Ja, vi skal se på sjansestatistikken her, at... Det er egentlig en ganske jevn kamp. Jeg synes vi hadde fortjent å... være litt mer jevn med den, da. Altså, det er ikke en 4-0-kamp. Men vi får i hvert fall noe pakka her, som vi skal da åpne før vi avslutter. Så vi bare skipper. Ja, det her var det vi får. Så en 5K pack, der vi får Hong Min-son. En ganske bra spiller. Hadde den på min Road to Party-serie, som der den spilte veldig bra faktisk. Så den siste pakken, som er en 7,5K-pakke. Har ikke akkurat. Tror jeg på noe veldig bra der. Vi får Rufier, 83 rita. Det er jo greit nok med tanke på hvordan pakka vi fikk, for så vidt. Men dette var slutten på min EM-kvartfinale footdraft-utfordring. Håper dere likte den. Hvis dere vil at jeg skal ordne en ny igjen når da semifinalene er klar. Det har jeg i hvert fall veldig lyst til å gjøre. Hvis dere har lyst på en EM-semifinale footdraft-utfordring, så er det bare å kommentere den der. Legg en like hvis du likte videoen der, og abonner hvis du er ny til kanalen min. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.